Johannes Østflot Klæbo og Stina Nilsson gjorde det igjen. De startet det nye året med hver sin seier her på sprinten i Valmus der. Men denne Tour de Ski-etappen foregikk ikke helt uten dramatikk, for i kvartfinalen falt Heidi Weng. Hun skadet seg og forlot stadion gråtende. Nei, jeg har fått isposer på hånda, og så mest sannsynlig så er det bare forstuing, så jeg håper på det beste. Så ja, det er ikke min sesong i år. Klarer du å beskrive hvor vondt det gjør? Det svir, dunker, så ja, akkurat nå så vil jeg bare dra. Ja, vi håper det går bra med Heidi Weng, og at vi får se henne videre her på Tour de Ski. Didrik Tønseth, han er ikke bare en god skiløper, han er også ganske fersk norgesmester i terrengløp, og det gjør han til en ettertraktet løper. Mosvik friidrett med Petter Northug i spissen har i lang, lang tid prøvd å signere Tønseth, og etter knallharde forhandlinger som har pågått i flere måneder, så ble de endelig enige på nyttårsaften. Det er jo ikke bare jeg som har byttet opp, Petter har signert for mitt lag på hockeyen, og da er vi på en måte gjort enige der i 11-tida i går kveld. Didrik Tønseth inn på laget der, Petter inn på hockeylaget. Hvem kommer best ut av den traden der? Nei, det er nok soleklart at de får Didrik på laget, for Petter vil nok neppe dukke opp på noen mange treninger med den treningsmotivasjonen han har nå og sånn, så han er nok mest listefull, tror jeg. Jeg har enda ikke fått noen signatur, Petter lovte meg det i går. Men han er i hvert fall signaturen min, så jeg har sikkert lurt det opplegget her da. Ja, det er jo aldri optimalt å holde på å signere og gjøre overgang under Tour de Ski, det er det ut. Men vi har en mellommann, Erik Mysen, som er på en måte sekretæren til Petter og kontorsjefen, og han er jo effektiv og flink, så at det har vært ganske smidig, men kanskje litt på grunn av at det gikk så litt dårlig i dag. Selvfølgelig, det å få inn Tønseth på laget, det er utrolig stort etter at han vant NM terrengløp, så jeg tror det blir en veldig bra vår for Mosvik friidrett. Hvor viktig tror du dette er for Petter, at du er på plass på laget hans? Jeg håper jo at han kanskje satser litt løping nå, at det ikke bare blir ligge på sofaen og dra seg om dagene, men at han kommer seg ned en kilo og kommer seg opp på tå, så at han er klar til våren. Ja, vi er ferdig i skisesongen først, og så ønsker vi Mosvik friidrett lykke til med det som skjer utover våren. Finn Haagen Krog, han kjempet seg til en semifinale her, men han var fryktelig sliten etter kvarten. Ja, jeg var helt ferdig, så det ser nesten ut som den er på vei hjem fra et nachspiel første nyttårsdag der, og støtte deg litt i rekkeverk og sjangle litt og så videre. Ja, det er jo, jeg er jo i noen sett kategori jeg gjør i livet, så er det veldig enten eller til meg, så har jeg en tung dag, så blir det ofte en veldig, veldig tung dag, og har jeg en bra dag, så kan det bli en veldig bra dag, så det er litt sånn veldig opp eller veldig ned med meg, så i dag var jeg veldig ned. Han sa etter prologen at det er ikke noe vits for meg å gå, jeg må feie hjem, og jeg må finne på noe annet, liksom. Da var du helt i kjelleren da du gikk gjennom her? Ja, det var det. Jeg måtte ha flere minutter på å få igjen pusten etter kvartfinalen, så vi er på veldig høy høyde her også, så det er forhåpentligvis ikke bare jeg som kjenner det. Ja, det er deilig å se at det gis alt. Johannes Østflot Klæbo er inne på vinnersporet igjen, og kanskje er noe av suksessen hjemmebakst fra mormor. Morfar Kåre, nå har du en veldig viktig oppgave. Hva er det for noe? Jeg må jo gå og hente brød til Johannes da, ettersom han antageligvis har spist om matboksen. Jeg har med meg brød fra mormor, og det er vel egentlig det, ja. Så det var ikke, så mye. Det hørte så mye ut, men det var ikke tenkt, men det var ikke så mye. Det var bare brød, ja. Så ja, ja. Men det er jo nok det. Så hvor mange brød har dere med dere hit ned mellom Europa? Sju er vi her. Holder det en hel tur? Ja, jeg håper det. Ellers må vi få etterkjent. Ingen som baker er så gode brød som mormor, så da må man bare spise dem. Så litt smisk oppi hele, det er viktig.